Det er første gang på en uke at jeg alene med min kone. Da velger vi å være på IKEA. Spise napoleonskake. Hvordan? Hvor lang tid har du på deg nå? 20 minutter. Da skal du rekke å bli ferdig med alt her. Denne avdelingen på 20 minutter. Lykke til da. Hvordan? Det går 6 meter på 2 minutter. Det vi har seriøst ikke tid til at du skal prøve puter. Prøv det, kom. Ok, da. Jeg lurte på. Det 2 minutter til tiden din går ut. Trenger ikke banne for deg. Vil hun klare det, eller vil hun ikke? Følg med i jakten på barna som skal rekke alt på IKEA. Ferdig på ikke. Hæ? Er du happy?